du obligatorisk å teste når du slipper da. Sondre. Jeg er snart 22 år. Jeg er bilmekaniker. Driver litt med drifting. Startet i fjor egentlig. Forfjor ble det faktisk. I 2019 hadde en Volvo 940 som ble avskiltet fordi på grunn av manglende EU-kontroll. Og han var egentlig i såpass dårlig stand at jeg ikke gadd å fikse han opp for å ha han på veien. Jeg fant ut at jeg kunne heller reise rundt og prøve meg litt på drifting, eller klubbdrift da. Kjørt med den Volvoen da, bare oppjustert turbotrykk og litt alu-intercooler og sånn, original turbo, original motorstyring i 2019, og ble ikke så mye i 2020 på grunn av korona, og at jeg ikke fikk bilen til å fungere. Endte opp med at siste gang jeg kjørte den, så kokte jeg den 4 eller 5 ganger på Grendan Motorsport Center, og etter det så har han egentlig ikke ville starte. Jeg brukte 30 sekunder for å få start på den. Bare for å få kompresjon nok til å få den til å gå, da. Så har jeg en 740 som egentlig var kjøpt til hver prosjekt til drifting. Men det ble fort avlyst på grunn av jeg kom over en BMW E30 som jeg fikk ganske rimelig egentlig. For det som følte med og sånn. Karosserideler, understell, BMW M5 drivlinja fra E34 og litt forskjellig sånn var Evo 3-styler da. Jeg skal bygge den om til Pandem. På den veien så tenkte jeg da at jeg har lyst til å vlogge litt og dokumentere litt da. Hva jeg driver med og hva jeg gjør og veien til drifting da. Målet er å få kjørt Norges Cup og Norwegian Drift Championship etter hvert. Men først og fremst må jeg jo ha en bil som er oppegående og mulig å kjøre i dette her konkurransen da. Jeg ble enda mer bitt av Brasilien i sommer når jeg var med Nicolai Mygland og var mekaniker på NDC i Lillesand. Det var veldig kjekt. Kjempe miljø og greie, så jeg har lyst til dit. Som sagt så har jeg den E30 da, så jeg skal bygge. Så jeg tenkte å vlogge litt om bilbygging og sånn, og litt fritidsaktiviteter og sånn. Det går for det meste i bil, uansett hva jeg gjør. Så nå tenkte jeg å skulle vise litt hva jeg har gjort i helga. Og jeg har jo lagt ut litt videoer og sånn tidligere, så hvis dere ikke har sett de, så vil jeg høyst anbefale å gå inn og sjekke ut hva jeg har lagt ut tidligere. Oh, my God.
De må overleve. Nå er de bare pussene rene for rust. Turen med de kompisene mine, det var da i går. Vi kjørte en tur rundt, var egentlig planlagt om vi skulle på isbanekjøring i Høydalsmo. Men vi hadde gått glipp av det faktum at vi måtte ha lappi eller isbygg for å få kjøre der. Så det ble ikke noe. Så da ble det heller en rundtur rundt Rauland og Åmot, før turen gikk hjem igjen til Skien. I dag, søndag, så har vi vært på verste litt, og vi har prøvd å få laget til rørrammen bak. Det er ikke så bra, fordi jeg er feil type rørbøyer. Så røret bare knekker i stedet for å bøye seg i en fin bue. Så jeg må finne en løsning der. I går fikk vi sveisa fast plate til på E30-en da, bak på E30-en, for å feste rørrammen, så de er på plass, og de er klare. Med festeplate til selve rørrammen også, så jeg må bare finne en løsning for å få bøyd de rørene skikkelig, så er vi på gang igjen. Bøye litt rør. Det fant fort ut at vi måtte ha sand. For, ja. Det begynte bare å breie seg ut. Så Fabian og jeg stod og hentet sand. Og så prøver vi på nytt. Festene er ferdig sveiset på. Festeplatene til rørene er skrudd fast, så jeg kan bare få bøyt til denne rammen, og så begynne å sveise. Ute og kikket på drittbilene som står ute. 740. Den er jo ikke så mye igjen av. Hele gulvet på venstre siden, begge både foran og bak, og høyre siden foran er byttet. Så den er rustsveisa, men vi skal ha byttet kanaler og drit. Og fikse noen rammevanger og sånn. Volvoen står bare så dum ut under snøen. Den kjørte jeg sist på Flippy. Da jeg kokte den sånn 4 eller 5 ganger i løpet av en dag. Så den starter ikke lenger. Se på jeg får bussen. Bare masse drit egentlig. Så 940'en forsvinner mest sannsynlig etter hvert. En kompis som har kjøpt den, mest sannsynlig. Så jeg skal plukke ut motor og girkasse fra den. Og se om det er noen som trenger noe. M90-kasse og sånn. En FK-motor som burde bygges opp igjen. Og ja. Her kommer Sandmannen. Ja. Tatt med deg alle møblene dine og flyttet inn her. Ja. Da har vi prøvd å bøye rør igjen. Det gikk like dritt som det forrige. En av som jeg hadde var kattesand, så jeg vet ikke om jeg skal ha på annen sand, eller om jeg må ha sømmeløse rør, eller hva faen. Det knekker bare i alle fall, og jeg kan bare bøye det med hendene nå. Det er noe drit. Kanskje jeg må ha en annen bøyer. Vet ikke.
tips tas imot med takk. Så får vi prøve å finne på noe annet. Sjekke hvordan man bøyer rør. Ja, ja. Fabian over her har gjort litt research og finner ut at vi har feil type rørbøyer. Vi må ha en, hva var det, tube-bender? I stedet for pipe-bender. Ja. Så vi må ha en sånn annen gulvstående ting som bare følger røret rundt sånn når vi skal bøye det. I stedet for det. Ja. Så vi får se om vi klarer å få låne det eller kjøpe det. Og så får vi prøve på nytt. Med godt mot. Ikke sant? Kanskje? Takk for at du så på denne vloggen. Husk å like, kommenter, abonner, ikke minst. Følg med videre. Jeg skal prøve å få huske å ta med kamera og filme og legge ut mye gøy. Så håper jeg vi ses.